Donovan fra Nordgard galopperer, men Lars Fredrik Kolle, han parerer. Her er stedet nummer 4, X Classic Lady, som sikkerhet het. 4, X Exclusive Classic Lady, kjøres av Magnus Teien Gunnarsen. Trykkes av nummer 9, Asterix, i den første svingen. Så overtar nummer 9, Asterix, når 4, Exclusive Classic Lady galopperer. Kort. Ni Asterix fører ut av den første svingen. Meter igjen med nummer 9, Asterix. Det var et sjokk i årets NM dersom den skulle stå hjem. Vi skal etter hvert opp mot første fem og passerer der på 2.13,8. Bra innledningstempo da, med nummer 9, Asterix. 7, Ymer er annest. Så kommer de dundrende forhåndsfavorittene lenger bak. 11, Lindhagens Fritz, og nummer 10, Goranje. Og så har jeg etter hvert nisse nummer 9, Asterix, som leder, så var det ikke det. Det er 6, Twisted Little Star, som er i føringen. Lengre bak så kommer nummer 11, Lindhagens Fritz, og nummer 10, Goranje. Kommer veldig fort begge disse to nå. Imellom da er det også nummer 7, Ymer. Vi er veldig drøye spor. Nummer 10, Goranje, ut mot den siste langsiden, så galopperer nummer 10, Goranje. I front så er det nummer 6, Twisted Little Star, 7, Ymer på utsiden. Lenger ut, nummer 10, 11, Lindhagens Fritz, som er ute av takten og galopperer. 6, Twisted Little Star, 7, Ymer, 11, Lindhagens Fritz. Bakfra i fin fart også nå med nummer 10, Goranje. Første 1000 er passert etter 2.29,9. Twisted Little Star fører fortsatt. Men nå får 11 Lindhagens Fritz for alvor kontakt. Kommer opp på utsiden. 7 Ymer bak disse, deretter 10 Goranje. Twisted Little Star og Kristine Sørensen mot Lindhagens Fritz og Tove Brevik Mule. Helt side ved side disse nå ut mot oppløpet. 11 Lindhagens Fritz fester grepet. Det heter 7 Ymer. 10 Goranje er også for alvor fart og farten, og kommer fort nå ut på oppløpet, hvor 11 Lindhagens Fritz har overtatt. 11 Lindhagens Fritz, nummer 10 Goranje, er den som skal utfordre. 6 Twisted Little Star forsøker også et fornyet angrep. 11 Lindhagens Fritz, 6 Twisted Little Star forsøker å gå i nærkapp, men ute av taktene så kommer nummer 10 Goranje. 11 Lindhagens Fritz, 10 Goranje også ute av taktene. 11 Lindhagens Fritz, så kommer nummer 6 Twisted Little Star tilbake. Lenger ut, nummer 10 Goranje. 11 Lindhagens Fritz stadig vekk med en lengde. 11 Lindhagens Fritz, 10 Goranje nærmer seg litt innover mot mål, men det blir nummer 11 Lindhagens Fritz som tar seg av årets NM foran nummer 10, Goranje. Lindhagens Fritz, S nummer 11, jobbet seg sakte men sikkert oppover i feltet underveis. Tove Brevik Mule ned oppløpet, så sitter hun bare og kikker på de andre og måler inn målstreken. Vinner klart foran en godt avsluttende 10 Goranje, og så går vel tredjeplassen til lenge lederen, 6 Twisted Little Star.